På Rognstranda på Stathelle møter du Rolf Kenneth. Han har full kontroll på badetemperaturen som hver dag blir lest opp i reiseradioen. Og han kan skimte med skjærgardsidyll på Telemark sin solkyst med ei stor badestrand. Om en vil campe eller nytte seg av hytte eller leilighet, kan Rolf Kenneth garantere late dager. Kom til Telemark sin solkyst. Vi venter på deg.